så trist på låven julekveld. Jeg glemmer meg nok nå som sist og spiser grøten selv. Julegrøt meg ga, men nå har jeg forbi. Før jeg passet fjøs og stan i mange, mange år. Nå er jeg gammel, klein og stram. Det er visst best jeg går. Så tåren vant. Han skjønte nok at han var glemt, da ingen grøt han fant. Og månens ansikt gikk et blitt igjennom ruten min. Og mus og råtter danset vilt omkring i måneskin. Vi pep og spratt og var så glad at nissen måtte le. Han lo og tørket tåren av, til slutt han danset med. Hurra, hurra! Nissefar, ja. Gamle tipp-tipp-nisseoldefar ble jo glad og fornøyd i deg likevel. Visst gjorde han det. Ja, det gjorde han. Han er ikke langsinnet, han, vet du. Å nei, det er han, nei. Og det er en kjekk kar. Ja, det er veldig kjekk kar. Du, jeg tror nok at de barna som vi kommer med julegaver til også blir ganske glad. Jeg tror også. Skal vi se her nå, da skal vi se. Altså, trekk opp bil til Anders. Ja. Du, lille nisse. Ja. Kan ikke du gå bort der til stabelen der med trekkoppbiler og så hente en fin rød bil til Anders? Rød? Jeg tror ikke. Hvor mange ganger må jeg si at du skal hente bilene fra toppen av stabelen? Og ikke fra bånd! Ja, men den slår jo i bånd, var så fin, synes jeg. Ja, du er en ordentlig rar i julien. Er du ferdig med skia til Nilsa? Alt i orden, mester. Alt i orden. Ok, du, lille luringen. Da skulle du være klare til å dra av sted, da. Alt i orden, du. Blakken står utenfor og venter allerede, du. Ja, alt i orden. Ja, jeg håper nå at du har satt seletøyet på den rette veien. I år, lille nisse. Ja, det har det. I fjor måtte vi rygge hele veien, vet du. Ja. Så, Blakken. Nå skal vi kjøre en lang tur. Ja, men nissefar, ja? Kan ikke vi synge mens vi kjører, ja? Synge? Synge, ja. Kan du synge, du, ja? Det er meg som kan synge. Ja, det glemte jeg jo. Ja, visst kan vi synge. Ja, du, ja. Da tar vi den melkespann. Melkespann? Nei, bjelkeklang. Nei. Bjelkeklang? Ja, nei. Du begynner vel den der bjelleklang? Ja. Den tar vi. Bjelleklang tar vi.